Jeg hørte at Yuka så inn i øynene hennes og fikk influensa. Seriøst? Det må jo være sant! Unnskyld. Du mista denne. Beklager! Du må bare beholde den! Folk pleier å beklage og gå fra meg av en eller annen grunn. Unnskyld. Hvis du leter etter Kitterhore og videregående, så er det den veien der. Tusen takk. Folk pleier å beklage seg og gå, men han smilte mot meg og sa takk. Jeg vil ha kjeden som jeg fikk da jeg møtte deg, og den der lapperen du bare hadde sammen med meg. Hjertet mitt opp og aldri dra derifra. Du viste meg så mye nytt og spennende, og det fikk meg til å elske deg høyere. Det jeg føler på var jeg en dag når deg.